Hjertelig velkommen til SMS-rullett, programmet der hvor jeg bestemmer hva deltakerne skal poste og sende, og til hvem, thank you. Nå kommer neste oppgave. Og det en Instagram-oppgave. Ja. Og denne oppgaven skal vi poste til på Instagram. Og det dere skal poste har jeg her, så da skal dere få hver deres. Skal vi se, Morten, den din. Ikke se på den enda. Og det her din, Karina. Og dette din, Mats. Ok? Snu! Karina, du kan begynne å lese. Selfie med pelslue. Ja, jeg bruker pels. Så lei av at folk skal dømme andre for hva de går med og hvordan de ser ut. De med fake pupper og fake rumpe får sykt mye hate, men hvis de faktisk kjøper en ekte pels, så det feil også. Hashtag can't win. Fy faen, det var steg, folkens. Ok, Mats, hva har du fått? Jeg skal ta en sad face selfie. Tekst. Det kommer til å komme en sak i nettavisene de nærmeste timene om at jeg ble tatt for tyveri på min lokale matbutikk etter å ha tatt matvarer der over en lengre periode. Vil bare at alle skal vite at jeg er utrolig lei meg og flau, og at dette selvsagt aldri skulle skjedd. Nydelig. Og Morten? Jeg hater deg, for det første. Jeg la meg. Jeg skal poste en alvorlig selfie, og så skal teksten skal være «Jeg husker da jeg gikk på barneskolen og fikk en ny gutt i klassen. Han var litt annerledes enn hos andre, og vi var alle sammen tidlig å forhåndstemme av. Kom igjen, du må klare å lese hele. Kom igjen. Etter noen år forstod vi at vi tok feil. Han var egentlig en fet fyr. Nøyaktig det samme skjer med Trump i USA nå. Alle har bestemt seg for at han ikke god nok. Ingen villig til å gi ham en sjanse. Vær så snill, folkens. Ikke gjør det samme feil som vi gjorde. Hashtag make America great. Det nydelig. Nå går han i sånn legreis, så han går oppover sånn. Helt nydelig å se på. Ta opp mobilene deres. Og få pelslua. Følg instruksene. Pelslua kommer inn her. Vær så god. Fy faen, kunne vi ha fått den fine, eller? Morten, hva tenker du nå når du skriver inn dette? Ingen kommer til å skjønne at det er humor på min Instagram, bare så det jeg har sagt. Men det kommer til å bli så mye hjerter, og jeg er så enig fra Trøndelag at... Så mye hjerter? Ja, det kommer til å være det. Da alle tre Instagram-bildene postet med tekst. Yes. Hvordan angsten? Bobler det? Det bobler ganske hardt, for å si det mildt. Det likes greit for å være sent på kveld. Hvem som har flest likes hittil? 80 likes. Ja, 68, eller sånn. 305. 305, ja. Oi! Mats, folk støtter meg. Er du populær? Tydeligvis. Så nydelig.